Takk for at du hører på en podcast av Harte Kvern Kultursenter, produsert av Dobbeltritt Media. Prosjektleder, det meg, Malin Wolstad. Hei og velkommen til Bratigas. Her skal vi prøve å komme oss under huden på ekte nordtromsinga. Jeg jo Heidi Johanne Blomli, og I dag jeg også her med ho Agnete Båtnes Bråten. I dag så skal vi til Kåfjord kommune, Kaivåno. Dette kommunen du kan oppsøke hvis du litt smågal eller eventyrlysten, eller har lyst til å kjenne på det skikkelige suget I magen. Da kan du ta turen opp til Gorsabrua I Kåfjordalen og prøve strikkhopp derifra. Det også strikkhopp I en av Nord-Europas dypeste juv. Hvem har vi med oss I dag, Agnete? I dag, Heidi Johanne, har vi med oss han Pål Vegard Eriksen, en stolt mandaling som står stødig I det kvenske. Velkommen til oss. Takk. Kan du fortelle oss litt, hva det du jobber med? Jeg jobber som journalist I en kvensk avis som heter Rojan Gaiko. Ja. Spennende. Du har jobbet med det kvenske I veldig mange år, det stemmer, sant? Ja, begynte I 2011, litt sånn deltid. Og så har jeg jobbet fulltid med det kvenske siden 2014, høsten 2014. Det stemmer, for du har vært daglig leder I Harte Kvern Kultursenter I 7 år. Litt over 7 år. Ja. Spennende. Ja, det er veldig, veldig givende når man får lov til å jobbe med noe man brenner for og bryr seg om. Ja. Den kvenske våren, du en del av den. Ja, det kan man jo her si. Her i regionen vår I hvert fall. Ja, det må være lov å si det. Mm. Hvordan var det sånn at du havna I Nordreise? Nei, det var jo jobb, og så var det også en jente. Det alltid en jente. så det klaffet noe sånn. Mm. Og du trives her? Ja, jeg bruker å si at det nesten like fint som å være hjemme. Ja. Så du ikke helt hjemme da? Nei, det jo... Nei. Jeg jo Kåfjording. Ja. Kåfjord jo en kommune med... Kåfjord en kommune med sterk kvensk historie. Hvordan det I din familie og din slekt? Nei, det jo en slekt med sterk kvensk historie, kan man si. Blant annet har jeg en farmor som hadde kvensk som morsmål. Og så det sånn at hvis man går litt lengre tilbake, et par generasjoner, så snakker jo... Jeg vil jo tro at de fleste av tippoldeforeldrene mine snakker kvensk. Ja. Men det... Har du vært klar over det da, når du har vokst opp? Nei, egentlig ikke. Jeg visste ikke at... At bestemor snakket det etter at hun var død, egentlig. Og det var jo I samme tid hvor jeg skulle ta språkvalg på skolen. Hvor jeg skulle velge andre språk, da. Og den gangen var det ikke kvensk. Du kunne ikke velge kvensk. Så da ble jeg å ha finsk på skolen. Og det var jo... Ja, da ble det liksom brakt på banen at det var jo bestemors sitt språk. Mm. Ja, så du startet da når du var litt, hva man skal si, tidlig ungdom. Ja, det må. Det var vel en 8-9 år. Ja, det jo ganske tidlig da. Tenkte du noe over da, hvordan det stod til med det kvenske språket? Siden du hadde finsk på skolen. Og... Man begynte jo å tenke over det, fordi at det var jo ikke noe man hørte til daglig. Nei. I min oppvekst så har jeg jo hørt norsk selvfølgelig, og mye samisk, men veldig lite kvensk, eller finsk, som noen kaller det. Men etter hvert så har man jo liksom opparbeidet seg en nysgjerrighet, og også en kunnskap om det, og skjønner jo at språket har vært der. Mm. Hva tid var det du hadde lyst til å... Altså, at du gikk inn og begynte å jobbe med det kvenske. Altså, var det noe bevisst valg, eller var det litt tilfeldig at du havnet inn I? Det var nok... litt bevisst var det nok. Men også litt tilfeldig.
Fordi at jeg var nok engasjert på sosiale medier og sånne ting, og var også med i Kvæninåret. Så, og det var jo for at det var flere ungdom som hadde oppdaget sine kvenske røtter. Så da hadde man noen å spille på lag med, og prate om de her tingene, og utfordringer, og ja, sånne ting. Så da datt noe jobben i fanget på meg etter hvert. Men jeg tror det er litt viktig med det fellesskapet, at man ser at man ikke er alene, og at det er mange, og så dukker det kanskje opp flere og flere etter hvert også. Det er kjempeviktig, og jeg har mange ganger tenkt at hadde jeg vært en annen person, så hadde jeg kanskje ramlet av lasset for lenge siden. Fordi at man har nok følt seg litt sånn, litt alene og litt sånn enstøing, og i hvert fall i Kåfjord, fordi at det kvenske har ikke hatt så veldig god plass, egentlig. Det har jo først med den kvenske våren etter hvert, de siste 10-15 årene, kan man si. Mm. Det er jo veldig interessant det, at for vi vet jo at Kåfjord er jo en gammel kvensk kommune, egentlig. Ja, det er jo det. I 1930 så ble det skrevet en militær topografisk beskrivelse fra området. Og da sto det at var det 602 kvener bodde det i Kåfjord. Så det var ganske mange kvener der. Og det her ble jo sikkert gjort fordi at Kåfjord ikke er så langt ifra finske grenser. Så man skulle kartlegge litt hvilke folk som var i grensetraktene. Mm. Mm. Finns det noe lignende tall for Nordøysa? Det gjør det, men det var mye lågere. Ja. Oi, oi. 211, hvis ikke jeg husker helt feil. Mm. Men det skal jo sies, og det gjelder jo alt av sånne rapporter og beskrivelser og tall og sånt, de spriker jo alltid. Og det er jo feilmarginer, og det kan også være at noen tall er gjort bevisst, enten av dem som fører tallene, eller av dem som er blitt spurt. Hva er du for noe? Mm. Så, og det kan hende at forholdene her var annerledes enn i Kåfjord. Så man kan ikke ta det for god fisk, alt man leser, men det er jo noe i alle fall. Ja. Noen kvenner må da ha vært der. Vet vi noe mer dagens tall på det? Hvor mange er det som snakker kvensk? Nei, det er jo for det første, når snakker man kvensk? Når snakker man nok til at man snakker kvensk? Mm. Det er noe en ting. Det er ingen gode tall i alle fall. Leser jo at det står ofte at det er 2 til 10 000 som snakker kvensk i Norge. Men jeg er ikke helt trygg på at det, for det spriker jo godt bare der. Men jeg er ikke 2 til 10 000? Ja, jeg tror det er det som det er altså virkelig noen tall å gå etter. Ja, men jeg tror ikke det er riktig så mange, altså. I alle fall ikke 10 000. Da tror jeg 2 er nærmere sannhet. Ja. Mm. Men det er jo litt, når vi snakker om Kåfjord og språksituasjonen da, så leste jeg nettopp om en helseundersøkelse som ble gjort i år 2000. Og da var jeg 10 år gammel. Da var det 234 mennesker i Kåfjord over 18 år som sa at de behersket kvensk og eller finsk, som det står. Og det utgjorde nesten 13% av dem over 18 år som var med i undersøkelsen. Yes. Og det er ganske høye tall. Men da er vi også på et tidspunkt hvor kanskje mange av morsmålsbrukerne hadde ene foten i grava, for å sette det litt på spissen da. Ja. Ja. Mm. Så det kan være at altså, de tallene blir lavere da?
etter 20 år. De er ja. Mye lavere etter 20 år, ja. Fordi at den, de fleste av dem, jeg vil jo tro det var morsmålsbrukere, de lærte jo ikke språket videre til sine barn. Så jeg tror nok situasjonen når det gjelder språket i Kåfjord i dag, den er nok dårlig. Sånn som det egentlig er med det kvenske språket generelt. Nå må vi jo ikke miste motet og tro at språket forsvinner helt, så er det nå mulig å revitalisere det kvenske språket i Kåfjord? Det er jo, det skjer jo ting i Kåfjord som skal bidra til at språket får seg et løft i alle fall. Og det skjer jo på mange ulike måter. Blant annet så har man skilta med kvenske, eller trespråklige stedsnavn gjennom hele kommunen, sånn at vi blir jo påminnet våres historie og våres bakgrunn hele tiden når vi er i Kåfjord. Og i skolen så har man hatt, i hvert fall hatt for noen år siden, kvensk tilbud. Jeg er litt usikker på hvordan det er i dag. I barnehage så har man kvensk språkdusj i Kåfjord. Det er ikke så mange plasser i landet man har det. Så det, jeg tror det er 4-5 kommuner kanskje som har noe lignende. Sånn at det skjer jo ting som skal være med å bevisstgjøre både barn og foreldre og samfunnet. Og så lenge det skjer, og så lenge unger får vite om det kvenske språket og får smake litt på det innimellom, så er det jo alltid et håp. Men så spørs det da, hva er målet? Det er ikke sikkert at det er et mål at man skal bli flerspråklig. Det er kanskje ikke mulig heller. Det er et veldig stort spørsmål det du stiller. Ja, men det er veldig viktig det du sier her på slutten, at ja, hva er målet? Målet er kanskje å bevisstgjøre det som har vært, og det som er identiteten til mange av oss nordtromsinger. Det er kanskje ikke mulig å reversere den fornorskningen som har skjedd, med tanke på språket. Men det er jo, altså, noen plasser er det mulig. Det er noen som, jeg vet jo at det er foreldre i dag som snakker kvensk til sine barn, om ikke i Kåfjord akkurat, men så det betyr jo at det er mulig, men du vil kanskje aldri komme tilbake til... Akkurat det var det de pratet ja. I kommunen. Liksom. Ja. Ja. Hvordan jobber du selv på hjemmebane? Jeg vet jo at du har to små døtre. Hvordan jobber du med språk med i forhold til dem? Ja, jeg må jo bare si at jeg kan jo ikke så mye selv. Men jeg kan jo litt. Jeg kan jo litt fraser. Jeg kan jo mange ord og mange sanger. Sanger er jo gull for unger. Ja, det er jo det. Og da får de på en måte den her lille smakebiten som jeg ikke fikk. Så jeg tenker at jeg overleverer en knagg, og så får det bli opp til dem hva de gjør ut av det senere i livet, når de selv skal begynne å ta valg, språkvalg i skolen, og alle valg som har med språk å gjøre senere. Mm. Så det... Nå har jeg en som er relativt nyfødd og en toåring. Og i hvert fall toåringen, hun har jo begynt å skravle veldig mye. Som faren. så jeg prøver å gi henne tall. Vi teller mye. Vi teller fingre. Først på norsk og så på kvensk. Og så lærer jeg henne sånne uttrykk som lever rundt oss. Vi sier for eksempel ikke at ovnen er varm. Vi sier at den er boppa. Vi sier ikke melk. Vi sier maito. Så skal du ha maito? Så jeg kan ikke si hele setningen på kvensk, men hun får i hvert fall noen ord og noen fraser. Og så har hun... siden hun var nyfødd, så har hun sunget en og samme nattasang til henne, og jeg regnet litt på det her om dagen. Hun må jo ha hørt den 600-700 ganger nå. Men, ja. På kvensk. På kvensk. Ja. Mm-hmm.
Så jeg kan prøve, men jeg må bare samle meg litt. Ja, for det er jo litt gøy å ha med. Noko, noko, nordmilinto. Væsu, væsu, væsterekki. Noko, kun mie, noko, tan. Væsu, kun mie, væsu, tan. Herregud, altså. Hæ? Altså, kvensk musikk er det som slår meg hardest i. Ja. Det er vakkert språk. Ja, det er vakkert. Ja, det er vakkert. Mm. Hva det handler om? Sov, sov, lille engfugl. Sov som jeg sover. Nordmilinto, det er engfugl. Vesterekki, det er også en fugl. Ja, ok. Bare kom ikke på det norske. Det er sånn natur... Dumt at ikke jeg kom på det, men det er noe sånt. Det går bra. Ja, nei, så... Så den får hun. Mm. Mm. Det er jo en sånn lurer på at den kan ha karelsk opprinnelse egentlig, også at den har vandret med folkevandringen da. Jeg har hørt den her gamle folk her i Reisa også som leste den opp, men som ikke syng den. Oh, ja. Sånn at at den kommer som en regle også, eller som en, sikkert. Ja. Mm. Hun blir jo aldri å glemme den melodien. Aldri. For den blir jo på en måte banka inn. Hver, ja. Eneste kveld. Så, ja. Og så kanskje hun lærer seg de ordene også etter hvert. Ja, det tror jeg jo. Det tenker jeg jo at det er jo noe man skal ta videre. Det var sånn jeg lærte fader vår på norsk. Først var det bare fader vår, du som er i himmelen. God natt. Og så sånn fortsette det en stund, og så bygde man bare på videre og videre og videre. Har du lyst til å vise? Neida, jeg tror ikke da det enda. Nei, men så jeg tror man må jo ta det videre. Lære hun det. Og så er det jo sånn at når jeg er ferdig å synge nattasangen, så sier jeg huve øte, januko huvin. God natt og sov godt. Og hun er jo litt artig, fordi at når jeg legger henne nå, før jeg begynner å synge, så sier hun huve amo. Og det er god morgen. Oi, ja. Men det er jo kjempeartig at hun også bruker det. Ja. Og at hun bruker, altså, hun er artig på kvensk. Mm. Ja, hun er artig på kvensk. Det er litt artig. Og hun gjør det jo bevisst. Ja. For jeg har jo sagt til henne, ja, det kan man si om morgenen. Nå er det natt, og da sier man huve øte. Så hun vil ikke sove, egentlig. Nei, nei. Det du viser eksempler på, Paul Vegard, er jo at det går an å bruke språket i hverdagen. Og at ungene er mottagelige for det, og de lærer jo også språk fort. Det er jo kanskje noe vi alle kan ta med oss som har unger rundt oss. Ja, i hvert fall når vi har jo trua minoritetsspråk rundt oss. Så hvis vi tenker at det har en verdi, at det er noe vi skal ta vare på, så må vi jo gi det vi har. Selv om man ikke kan språket flytende, eller nødvendigvis sier alt riktig, så er det jo nok den her knaggen som jeg nevnte i sted også. Mm. Man gir dem litt bittert at jeg ikke fikk den knaggen fra jeg var 2 år. Fordi at da var jo for eksempel min bestemor, som også var min nærmeste nabo, hun var jo i livet. Sant? Hadde jeg vært 4 år og begynt å spørre hva betyr ditt, hva betyr datt, men jeg hadde jo ingen knagg. Så det er mulig å gjøre ting i hverdagen, selv om man ikke er ekspert. Det vil nå jeg hevde. Mm. Absolutt, det er en viktig jobb. Hvordan er knaggen forsvant? Sånn historisk. Historisk sett? Nei, det er jo fornorskninger. Det er jo ikke så lenge siden folk rundt oss i Kåfjord og i Nord-Troms, hvor det var naturlig at man pratet flere språk. Vi skal jo bare noen få generasjoner tilbake. Men vi kjenner jo til fornorskninger, og vi vet jo at man skulle bare lære norsk. Det var det som var
the one and only. Mm. Og der ble nok den knaggen, eller gaven, eller hva man skal kalle det, borte. Så, ja. Og det både være, knaggen både være språk og kultur og... Ja, det må man jo kanskje kunne si. Språk og kultur går jo hand i hand. Mm. Og så har vi jo vært gjennom en krig hvor vi har mistet mye, mye materielt er gått tapt. Sånn som ja, bibler og salmebøker og ja. Også kulturelle uttrykk som har vært ja, tilhørt kvenene for eksempel, mm. som ble borte. Og når folk kom tilbake igjen så skulle det bygges etter en standard. Og da var de tingene null verdt, eller ikke aktuelt. Norsk standard. Ja, norsk standard. Mm. Du nevnte jo at det var over 600 kvener i Kåfjord i 1930. Hvordan var det med språkutbredelsen? Nei, sånn generelt, så i 1930 så hadde nok det roet seg med det kvenske språket. Fordi at fornorskningspolitikken hadde jo... pågått en stund allerede. Men hvis man flytter seg litt lengre tilbake i tid, til 1870-tallet, så var det nok mer utbredt i hele landsdelen enn jeg tror vi skjønner i dag. I hvert fall det som jeg klarer å lese. Mm. Blant annet så ble det i 1874, i en beskrivelse av Tromsø Amt, så står det at i de østligere herreder av Tromsø Amt, det vil si i de områdene vi befinner oss i nå, Kåfjord, Nordreisa, så var kvensk det alminnelige talespråk, står det. Selv blant derboende nordmenn. Oho. Så når det er alminnelig talespråk, så betyr det vel at det er det som er det dominerende. Ja, eller vanlige. Mm. Ja, sånn som jeg leste. Det er det som prates. Ja. Og så, og det her er jo på en tid hvor fornorskningspolitikken har begynt å virke litt. Men fra 1870-tallet og ut, så blir det jo bare hårdere og hårdere. Fram mot 1930 da. I 1885, så kan man lese i Fedraheimen, et sånt ukeblad som ble gitt ut. Man jobbet jo med at det norske og også nynorske skulle fram. Og da kan man lese om bekymringer over den kvenske språkutbredelsen i Finnmark. Og Finnmark, det her var jo også Finnmark til 1866, så rett før. Så man kan jo anta at det gjelder her også. Mm. Så det står at det er så utbredt at det må gjøres tiltak før det vinner helt overtak over dansk-norsken, tror jeg det står. Så det her lærer vi jo ikke om. Ungene lærer ikke om den delen av vår historie. Jeg har aldri lært om det. Det er en ting jeg har lest selv. Og som man... Jeg husker første gang jeg leste om det her med alminnelig talespråk, for eksempel. Jeg fikk hakeslepp. Går det an? Jeg måtte lese det flere ganger. Stod det riktig? Jo, det står kvensk. Mm. Var det alminnelige talespråket? Og da er det noen som har glemt å fortelle oss noe. Mm. Det ble hemmelig. Det var hemmelig. Men du sa at de måtte gjøre tiltak. Det gjorde de. Det gjorde de, og et var noe at man jobbet liksom med å bygge det norske språket, det var noen krefter, og så hadde du myndighetene og den finske fare, altså man var redd på den måten, og så hadde du, ja, og militæret, ikke minst. De skrev også rapporter om at nå er det så mange kvener at det er bekymringsverdig, mm. Hvis Finland nå har lyst til å ta Nord-Norge, så kan de på en måte gjøre det, fordi der kvenene, dem kan man ikke stole på. Det er ikke så sant. Vi må ha mer peng. Mm. Vi må ha mer peng. Vi må forsvare
Norge i nord, hvis man kan si det sånn. Mm. Og det ble også gjort andre tiltak da. I 1902, vi jo fortsatt i samme tida, så kom det jo en ny jordsalgslov som sa at du måtte være norsk for å få eie jord, blant annet. Og hva skjer da med dem som ikke snakker norsk, dem som ikke har norske etternavn, og så videre og så videre. Folk måtte jo ha jord. De fleste måtte ha jord. Mm. For å overleve. For å overleve. De måtte bli norsk for å overleve, bytte navn og... Nå gjorde jo ikke alle det. Jeg vet ikke hvordan de overlevde, men det var veldig mange som gjorde det. De kvenske navnene forsvant, og herfra og ut ser man også at språket dabber av. Generasjonene etter lærer det i mindre og mindre grad. Mm. Og så når du da passerer det her 1930 og kommer til 1936, så blir jo kvensk ulovlig. Altså, det blir ulovlig i skolen. Du får ikke lov å... Det er lovbrudd hvis du bruker kvensk i skolen. Helt vanvittig. Det er rart å tenke. Jeg tror det var sånn nesten opp til i dag. Altså, det er ikke så lenge siden det ble strøkket. Nei. Det er jo helt sinnssykt å si det. Ja, i hvert fall med tanke på hvor mange som hadde det som hjemmespråk. De ungene og de foreldrene. Og ja det er ganske sprøtt å tenke på. Og hvis man prøver å sette seg inn i hverdagen til dem som hadde det som morsmål, som kunne dårlig norsk, og skulle lære sine unger norsk, og ikke sitt eget språk. Så man kan jo bare tenke seg hvordan, hva som foregikk i hodene og i hjertene deres. Altså, det er veldig rart å tenke på hvis jeg plutselig ikke skulle prate norsk da, som er mitt første språk, til mine unger, fordi jeg ikke fikk lov, eller fordi det ikke var lurt, for at de skulle få et fint og godt liv. Hvis jeg skulle prate et annet språk som var påtvungen. Ja, for det var jo en overbevisning om at det norske var det suverene, og det måtte... Det ble jo på en måte det, fordi at hvis du ikke kunne norsk, så var du ikke norsk. Da fikk du ikke jord, og så fikk du ikke... Det ble dyttet ut av samfunnet, da. Ja, på en måte. Og så tenk de ungene som ikke kunne norsk, som begynte på skolen, og... hva de gikk igjennom. Det var kanskje norsktalendes lærere. Hvis du ikke forstod hva læreren sa, så var du kanskje en ulydig unge. Nei, det er helt utrolig å tenke på. Hva de egentlig gikk igjennom. Man hører jo ofte om at foreldre som snakker kvensk seg imellom, eller samisk, og så når ungene kom, så slo de over til norsk. Pratet ikke de språkene med ungene sine. Fornorskningsprosessen varte jo over flere år. Og det endte jo opp med det vi har snakket litt om, at språket ble pratet mindre og mindre, og at morsmålsbrukerne er i grava, egentlig. De fleste partene av dem. Hva er det som er igjen i samfunnet i dag? Nei, altså, de språkene som har vært her har jo preget dialekten vår, og også ordbanken vår. Vi har jo såkalte dialektord. Man snakker kanskje om etnolekt når det norske språket er påvirket av andre språk, eller når en dialekt er påvirket av andre språk. Og hvis vi lytter godt etter når vi prater med nordtromsinger, så klarer vi kanskje å fange opp de ordene, eller det vi har, de sporene som er igjen etter andre språk, og som ikke står i den norske ordboka, rett og slett, som er lånt. Og så har jo jeg lagt merke til, jeg har ganske stor interesse for stedsnavn, så har jeg lagt merke til at, eller jeg husker første gang, der hvor jeg er vokst opp, der er det mange samiske stedsnavn. Og jeg husker første gang, jeg var ikke så gammel da, når jeg spurte pappa, men hva betyr det?
Fordi at da var jeg interessert i hva navnet sin betydning var. Og det har følt meg i hvert fall gjennom hele livet, for det var da jeg fikk en sånn, aha, det ikke norsk. Men alle stedsnavn vi har rundt oss har jo opprinnelig en betydning. Det er ingen stedsnavn rundt oss. Det her er en knallhård påstand da. Men det er ingen stedsnavn som opprinnelig bare er sausa ihop av ingenting, uten mål og mening. Alle har en betydning. Hvis du ikke finner den betydningen, prøv på et annet språk da. Er det ikke litt sånn samiske og kvenske stedsnavn at de beskriver plassen? Ofte er det jo det. Mm. Og samisk og kvensk er jo beslektet av språk også. Mange ganger så er jo stedsnavnene ganske like hverandre. Og det har jo både med at man har jo lånt att og fram. Det er noe en ting. Men jeg tenker sånn som i Mandalen for eksempel, hvor jeg vet at det har vært kvenskspråklige, men det er ikke, jo kanskje det er ett registrert kvensk stedsnavn, men that's it. Og så ser man andre plasser hvor det kvenske språket overlevde lengre, så er det flust av kvenske stedsnavn som er registrert. Og vi bruker jo, i Mandalen bruker vi jo de samiske stedsnavnene. De har overlevd. Og det er for, selv om det samiske språket ikke har overlevd i like stor grad, det forteller meg bare at stedsnavn har en tendens til å overleve sitt eget språk, på en måte. Mm. Er dere med? Veldig med. Ja, så vi bruker dem selv om vi ikke aner hva de betyr, og vi tenker ikke over det, fordi at vi har jo hørt at den plassen heter det. Og så aksepterer vi det, og så stiller vi ingen spørsmål rundt det. Nei, for hvis vi skal møtes der, alle vet hvor det er. Mm. Det man ikke vet eller aner, kan ikke språket engang. Så når man begynner å kikke litt på de her stedsnavnene vi har rundt oss, så er det jo ofte ikke norsk, egentlig. Ja, det er sant. Det er mye sånn i Nord-Troms rundt omkring. Mm. For du snakker om Mandal, men hvordan er det i resten av Kåfjord? Er det likens over hele... Det er jo registrert kvenske stedsnavn i Kåfjord, det er det. Ja, hele veien egentlig. Men akkurat i Mandalen, der har det samiske språket stått ganske sterkt. Og når man da også tenker på at språkene er beslektet, så er det lett at eventuelle kvenske stedsnavn blir slukt inn i det samiske. Og jeg har kikket litt på det der, sett på de samiske stedsnavnene i Mandalen. Og mange ganger så tenker jeg, det her kunne like godt vært kvensk. Jeg bor rettatt med en plass som heter Gaiski, som er et samisk stedsnavn. Gaiski betyr det samme på samisk og på kvensk. Det betyr målfor, brengne. Så hva som er opprinnelsen, Det vet vi jo ikke. Det får vi aldri svar på, fordi at når forskerne for rundt, så de som kunne sagt noe om det, om de kvenske navnene i Mandalen, de var antagelig borte allerede. De fleste pratet samisk i Mandalen på den tiden forskerne for rundt, uavhengig av etnisk bakgrunn, rett og slett. Og det er jo mange eksempler på stedsnavn som er lik på begge språk. Og så har du også, de har samlet samiske stedsnavn og ordnet register av det på nett. En ganske fin side som heter gaisi.no. Og der står det også av og til at man vet ikke hva det betyr, enkelt av de navnene. Men helt tydelig så er det ikke norsk. Det kan jo være ord som er forsvunnet, gått ut av språket, men det kan også hende at noen av dem har en kvensk opprinnelse, eller at de er sammenvevd, at de mister sin opprinnelige mening. Da. En blanding av kvensk og samisk og norsk, altså en saus av Nord-Troms språkene på en måte. Det forekommer. Du sa i sted at det finnes spor av det kvenske i Nord-Troms dialekten. Har du noen eksempler på det? Ja,
bruker ofte å trekke fram et kraftuttrykk som jeg bruker i hverdagen selv, hvor man sier sakori. Det er antagelig fra kvensk. Just, da prater jeg også kvensk. Ja, ja, helt sikkert. Og så sier vi jo at noe går geiken. Det kan hende det kommer fra kvensk. Jeg har vært borte i geikhen. Hen-endelsen betyr at noe går til. Og geik betyr, altså kommer fra geiki, som betyr alt. Så hvis noe går til altet, så forsvinner det jo, eller er ubrukelig. Så det er jo en sånn vill teori. Men det er ikke norsk. Det er jeg ganske sikker på. Så ja, det finnes mange sånne. Som nordtromsing i Tromsø, så får jeg ofte høre, eller jeg får spørsmål om, jeg er fra Finnmark. Noe spesielt med måten vi prater på her da. Ja, det er sikkert tonefallet. Ja. At vi har trøkk på, ja, hvordan er det nå? Vi har trøkk først i ordet. Ja, ofte. Først i ordet. Mm, og de har motsatt, sist i ordet. Eller litt mindre trøkk, eller ja, det kan jo variere. Mm. Mm. Vi røper oss fort. Nei, men det husker jo jeg også da jeg bodde i Tromsø, at det var, de hadde et behov for å påpeke det, av en eller annen grunn. Men ja, sånn er det nå. I kvensk i alle fall, så er det jo sånn at man har trøkk på første stavelse. Og den finner vi jo igjen i mange av dialektene i Nord-Troms. Mm. De aller fleste, kanskje. Kanskje de fleste. Jeg tør bare ikke å være så påståelig. Nei. Jeg har studert det på universitetet, så ja, vi bruker det begrepet Nord-Troms. Og det er jo en ting alle kanskje ikke vet, mange ikke vet om, at det er på grunn av kvensk og samisk. Man tenker kanskje ikke over det, ikke sant? Det er veldig kult da. Det er noe spesielt. Det er spesielt. Mm. Og det gjør ikke noe om vi er stolte av det. Det er jo ikke noe. Vi kan jo godt være enda litt mer stolte av det. Vi trenger jo ikke å prate som dem i Tromsø, for eksempel. Nei. Det er greit å være oss. Vi kan være oss selv. Mm. Mm. Oh my god, jeg bare har lyst til å gi klem. Gruppeklem! Det ble fint. Ja. Ja, nå fant vi ut at vi skal være stolte av den dialekten vi har, og at vi har litt sånn trøkk først. At vi tar det med oss. Vi beholder den. Ja, vi beholder den. Så vil jeg takke. Behold den. Behold den. Ja. Tusen takk, Pål Vegard Eriksen, for at du kom hit og snakket med oss. Veldig hyggelig. Da skal vi bare si ha det bra. Ha det.